I denne videoen skal jeg snakke om ligninger. Rent teknisk så er alle uttrykk med et likhetstegn en ligning. Likhetstegnet betyr at det som står på venstre side av likhetstegnet er like stort som det som står på høyre. Når man bruker ordet ligninger, så mener man ofte uttrykk der ett tall er av en ukjent størrelse. Dette ukjente tallet er gjerne uttrykt ved bokstaven x. Et eksempel på en ligning kan være x pluss 3 er lik 7. Vi har nå et uttrykk med et likhetstegn hvor begge sider er like store, men ett tall på den ene siden av likhetstegnet er av ukjent størrelse. Oppgaven er derfor å finne ut hvilken verdi x må ha for at ligningen skal være sann. Vi kan tolke denne ligningen på følgende måte. Vi tenker oss en tallinje hvor vi har tallet x. Vi legger til 3, og da kommer vi til tallet 7. Vi ser at siden vi la til 3 til x for å få 7, så kan vi telle oss 3 tilbake fra 7 for å komme tilbake på x. Altså 7 minus 3 vil være lik x. X er lik 7 minus 3. 7 minus 3 er 4, slik at x må være lik 4. Vi kan se på et annet eksempel. La oss nå ta x minus 5 er lik 15. Vi tolker det på følgende måte. Vi starter på tallinja på x. Deretter trekker vi fra 5, og vi ender på 15. For å finne ut hvilket tall vi startet på, så går vi bare andre veien og legger til 5 fra 15, eller til 15. Og vi finner da ut at x må være lik 15 pluss 5. Pluss 5 er 20, slik at x er lik 20. Ligninger som dette kan enkelt løses ved å bruke det som kalles flytte-bytte-regelen. Flytte-bytte-regelen sier at et ledd kan flyttes til andre siden av likhetstegnet dersom vi bytter fortegnet til leddet. La oss se på eksempelet fra forrige slide. X pluss 3 er lik 7. Når vi løser ligninger, så er det et mål å få den ukjente størrelsen, altså x, alene på den ene siden av likhetstegnet. Så det vi kan gjøre, er at vi kan flytte leddet pluss 3 over på den andre siden, dersom vi bytter fortegnet pluss til minus. Vi tenker oss altså at vi fysisk tar leddet, flytter det over på andre siden, og endrer fortegnet til minus. Når vi har tatt pluss 3 vekk fra venstre side, så vil vi stå igjen med x. På andre side så vil 7 stå fra før, og vi vil nå ha flyttet 3 over og byttet fortegn. Fortegnet vil nå være minus 3. Og vi ser, som i forrige slide, så får vi samme resultat. X pluss 3 er lik 7 er det samme som x er lik 7 minus 3. Og vi finner løsningen, x er lik 4. Samme metode kan brukes på det andre eksempelet. X minus 5 er lik 15. Vi tenker oss nå at vi kan ta hele leddet minus 5, flytte over på andre siden og bytte fortegnet, slik at vi får x er lik 15 pluss 5. 15 pluss 5 er 20, slik at x er lik 20.